Ja. I dag så hadde jeg på hjertet å si litt til om det å være familie. Og Guds ord sier mye om familien, og vi skjønner ut fra de tekstene at familien er en utrolig viktig enhet i samfunnet, og alle som er her, og alle mennesker, er en del av en familie. Enten man er vokst opp i en biologisk familie, eller man er adoptert, så er man uansett en del av en familie, i mer eller mindre grad, og det angår alle mennesker. Og til oss som følger Jesus som Herre, så er det viktig at vi som er vokst opp i en familie kommer dit hen at Jesus også får være vår lærer i dette, og får være den som gir oss de sunne tankene om familieliv. Fordi når man vokser opp i en familie, sånn som vi alle gjør, så vokser vi opp i et miljø som former oss veldig mye. Familien er det første miljøet du vokser opp i. Den første sosialiseringen, den skjer i familien. Og derfor så er familien så utrolig viktig. Og når vi vokser opp i en familie, så blir vi veldig preget av familien vår. Særlig foreldrene, men uansett, vi vokser opp, og så i det miljøet vi vokser opp i den familien vi vokser opp i, så får vi noen bilder og forestillinger om hva en familie er. Vi får en forestilling om hva en mor er. Vi får en forestilling om hva en far er. Og familier er jo veldig forskjellige. Og man kan vokse opp i en familie der det ikke er noen far til stede. Man kan vokse opp i en familie der det ikke er noen mor til stede. Og man kan vokse opp i dag og tidligere opp i familier der det er mange voksne til stede som har en eller annen rolle som foresatt. Og man kan ha ulike forhold til søsken, som biologiske søsken eller bonussøsken. Og alt dette gir oss en forestilling om hva en familie er, og hva det kanskje skal være, og hva det ikke skal være. Og det som i hvert fall blir synlig for meg i det vi leser i Bibelen, er at familien er noe som virkelig er på Guds hjerte. Mange steder, både i Det gamle testamentet, i lovgivning til Israel, i Det nye testamentet, så snakker Jesus om ekteskapet, han snakker om skilsmisse, han snakker om ting som angår dette, og i brevene så blir det tatt opp mange steder. Og i dag så tenkte jeg at vi skulle begynne et sted med dette som tema, og jeg tror ikke vi kommer til å dekke alt som angår familie, men vi kommer til å komme i gang. Og nå har jeg over en lang periode talt ifra Lukas og kommet dit hvor jeg tenker at akkurat nå så er dette et tema som jeg vil dele litt om denne gangen, og i hvert fall denne gang og neste gang. Så du kan være med og slå opp i Efeserbrevet kapittel 5, og så finner du fram til vers 21. Så blir det startpunktet vårt. Og da kommer vi ganske tidlig til å møte en tekst som utfordrer den tanke som er rådende i dag om familieliv. Den utfordrer vår kultur her til lands og i mange land, og den utfordrer ikke bare tankegangen som kanskje er sånn generelt i samfunnet, men også mer og mer rådende i kristne forsamlinger og i kristne miljøer når vi kommer i gang med teksten. Det som
Det som jeg tenker er viktig for oss når vi går til Guds ord i møte med dette, det er at det bildet vi har fått av familie, det bildet vi har fått av foreldre, og det å være ektemenn, det å være ektefeller, og så videre, det bildet må Gud få gjøre noe med. Fordi det er ingen av oss som har vokst opp i en fullkommen familie. Snarere tvert imot så er mange vokst opp i skadede familier. Og alle familier er mer eller mindre skadet. Og etter hvert som man vokser opp og blir voksen og myndig, og får høre mer fra foreldrene, og man blir kjent med onkler og tanter, og man hører snakk fra fetter og kusiner, og man vet litt mer hvordan bestemor, som alltid var så snill, hvordan hun egentlig har det, og hvordan liksom, ting egentlig har vært i oppveksten, så skjønner man at wow, det er mye tøft som skjer rundt omkring. Mange har det tøft i familier, og det visste man kanskje ikke i det man vokste opp og så og forsto alt. Men min tanke som, etter at jeg ble en som kom til tro, så ser jeg at Jesus, han lærer oss å innta denne stilling som vi leser i første verset i møte med Jesus som lærer. Så jeg leser første verset, der står det: underordne dere under hverandre i ærefrykt for Kristus. Overskriften for det kapittelet som jeg nå begynte å lese på, det er da hjem og familie i min Bibel. Og her begynner Paulus med ordet underordne dere under hverandre i ærefrykt for Kristus. Og det er for oss som har fulgt Jesus en stund, eller har lest en del i Guds ord, det er ikke en sånn veldig ny tanke hvis du har lest en del av Jesu lære om å underordne seg. Jesus, han forventet det av disiplene sine, at de skulle underordne seg han. Han sa, kom og følg meg, sa han til disiplene. Følg meg, og jeg skal gjøre dere. Han var en tydelig leder helt fra begynnelsen av. Han var en leder for flokken. Og når han forkynner og lærer om Guds rike, og lærer den veien som vi skal gå, så er det en vei i ydmykhet. Og det å underordne seg, det er en dyd, kan man si, for kristne. Det er en vakker ting. Når vi skal underordne oss hverandre, så er det noe som vi kjapt som kristne gjenkjenner som det er en sunn ting, det er en god ting, det er en vakker ting. Men ord som underordnelse, det er ikke noe som klinger vakkert i dag generelt. Og særlig ikke hvis vi skal snakke om det neste verset med at kvinner skal underordne seg. Det å underordne seg er et betent uttrykk, fordi man tenker at det er også tvinge en annen under seg, eller at man skal på en måte, man skal gå på kompromiss med seg selv og fornekte på en måte seg selv og uttømme seg selv, og så blir man på en måte, man mister seg selv i det, er det mange som tenker. Psykologien også, ikke sant, man verdsetter veldig, du må være deg selv, og du må få leve ut det du er, og det du føler, og dine følelser må du få leve ut, og du må ikke legge bånd på noen ting. Det er på en måte mange som er veldig opptatt av at vi skal frigjøre oss, og ikke legge bånd på oss, ikke sant? Vi skal ikke legge oss under noe. Men det er viktig at når vi leser dette, så står det at vi skal underordne oss under hverandre i ærefrykt for Kristus. Og underordnelse, det er en frukt av den hellige ånd. En sunn form for underordnelse, det er noe som den hellige ånd føder i våre hjerter. Den kommer villig og av frihet og av glede og av tillit. Det er ikke en underordnelse som kommer av tvang eller en overordnet som hersker og trykker ned. Så vi ser at i sammenhengen så er dette er ord til kristne, dette er ord til Guds folk, selv om jeg tenker at alle mennesker som leser dette vil ha godt av å
bruke disse prinsippene, selv om ikke de kristne familier, så vil det være sunne prinsipper til enhver familie. Men den fulle forståelsen av disse versene, de finnes kun i Kristus. Det den hellige ånd som åpenbarer oss verdien av dette, og hvordan vi kan leve det ut. Så det er det første verset Paulus begynner med, underordnet dere under hverandre. Da taler han til alle. Da taler han til meg. Da taler han til kona mi. Da taler han til barna mine. Da taler han til meg i menigheten og leder i menigheten og alle, at vi skal underordne oss under hverandre. Og hva betyr det å underordne seg? Det beste eksempelet på underordnelse, det har vi i Jesus selv. Derfor så vil jeg at du skal bare slå opp raskt, vi skal gå og ta det kjapt, til Filipperbrevet, det er da på neste side omtrent, eller kanskje to ark fram. I kapittel 2, vers 3, der står det, vis det samme sinnelag som Kristus Jesus, eller som det står i noen oversettelser, som er i Kristus Jesus. Han var i Guds skikkelse, men så det ikke som røvet gods å være Gud lik. Han ga avkall på sitt eget, tok på seg en tjeners skikkelse og ble menneskelik. I sin ferd var han som et menneske, han fornedret seg selv og ble lydig til døden, ja, korsets død. Derfor har Gud høyt opphøyet ham og gitt ham navnet over alle navn, for at hvert kne skal bøye seg i Jesu navn, i himmelen, på jorden og under jorden. Og hver tunge bekjenne, Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære. Så Jesus, han er vår modell når det gjelder å underordne seg. Han som var Gud lik, han som var i himmelen, han som var ren, helt uten synd, han som hadde alt han trengte, og ikke manglet noe, og hadde all rett og all makt, han ga avkall på det å være Gud lik. Det han hadde, ga han avkall på, tok på seg en tjeners skikkelse og ble menneskelik. Han fornedret seg selv. Og det er den veien han kaller oss som kristne til å gå sammen med han. Vi også skal fornedre oss selv. Gi avkall på vårt eget, og det her er det jeg tenker underordnelse betyr. Det, en oversettelse sier her at han uttømte seg selv. Så det å underordne seg, det betyr, kan man kanskje si, det å så uttømme sine egne rettigheter, uttømme sine egne ambisjoner, og innta en tjenerånd, innta en tjenerskikkelse, en som ønsker de andre vel, og en som legger seg på nivå med sine medmennesker. Han ble menneskelik, tenk. Han som er Gud, ble menneske. Når han kom hit for å møte oss, så ble han menneske som oss. Det er forbildet som jeg tenker er det sterkeste forbildet vi har på ordet underordne dere under hverandre i ærefrykt for Kristus. Så underordnelse handler om å innta en tjenerholdning, innta en tjener og villig, en hjelpeinnstilling til hverandre. Uttømme sine egne rettigheter, sitt ego, sin egenvilje. Og så kommer vi til vers 22. De gifte kvinner skal underordne seg under mennene sine, som under Herren selv. For mannen er kvinnens hode, slik Kristus er kirkens hode. Han er frelse for sitt legeme. Like som kirken underordner seg under Kristus, skal en mann underordne seg under sin mann i alt. Så da begynner Paulus
og utlegge denne underordnelsen som han starter med. Og da starter han med kvinnen, at kvinner skal underordne seg under sine menn som under Herren selv. Faktisk, hvis du tar ordet underordne seg i vers 22, så står det ikke i grunnteksten ordet underordne seg. Det er ikke der. Det står, og det er derfor vi kanskje også skjønner at det er det det betyr, fordi det bygger på vers 1. Det står egentlig kanskje mer sånn, underordne dere under hverandre i ærefrykt for Kristus, kvinner under mennene sine. Så hele det partiet vi nå leser fremover handler om hvordan skal denne underordnelsen leves ut i praksis. Hvem skal underordne seg under hvem, og på hvilken måte skal det foregå? Og da ser vi at sånn røftlig, hvis vi hadde lest helt fram til kapittel 6 begynner, og litt videre der, så ser vi at mannen underordner seg Kristus, kvinnen underordner seg mannen og Kristus, og barna underordner seg foreldrene sine. Og slavene underordner seg sine jordiske herrer. Og det, dette er det jo veldig mange som, når vi kommer til dette, så tenker man at disse versene, de er utdatert, de er skrevet inn i en kultur og en tid som var veldig annerledes enn den vi har i dag. Og derfor så blir det feil å tenke at disse ordene skal tas på den måten som de står. Og særlig dette med at kvinner skal underordne seg sine menn, er et veldig betent ord som mange har sterke motforestillinger til. Jeg tenker sånn at hvis vi tar alt som er av menneskelige relasjoner og miljøer og institusjoner, så har Gud innsatt myndigheter. Det står et annet sted at det finnes ingen myndigheter som ikke er innsatt av Gud. Og hvis du bor i Norge, så er du under de norske myndigheter. Du er under det norske lovverket, du er under de myndigheter som er over deg. Og hvis du går på en skole, så er du under skoleledelsen og lærernes myndigheter. Hvis du er i en barnehage, så er du under myndigheten til de som styrer barnehagen og de som er barnehagetanter. Og alt dette, det er det består fortsatt, selv om den type myndighet man skal ha, den er truet på mange måter. For eksempel så må vi som lærere i dag, nå jobber jeg som lærer i grunnskolen, og vi som lærere, vi er da instruert om å utøve myndighet på en helt annen måte enn man gjorde for 50 år siden i Norge, for eksempel. Men det er helt klart fra min leder at jeg har myndigheten i klasserommet. Det er min oppgave å være den myndige, den som har ledelsen i klasserommet. Men hvordan man skal utøve myndighet, det har kanskje forandret seg mye. Men i alle samfunnsinstitusjoner så er vi glad for myndighet, og vi ser behovet for det. Vi ser hvor nødvendig det er. Men når det kommer til familie, som kanskje er den aller, aller viktigste samfunnsinstitusjonen vi har, som er ryggraden i hele samfunnet, det er familiene. Samfunnet består av familiene. Og hvis familiene faller sammen, hvis familiene sliter og strever, så har det enorm innvirkning på samfunnet vårt. Noe jeg tror mange kan tenke at man ser frukter av i dag. Så jeg har ingen problemer med å møte dette her og tenke at Gud, han har også en bestemt ordning for familier, som er den aller, aller viktigste samfunnsinstitusjonen. Gud bryr seg om myndighetene, og det her med makt, det vil alltid være en realitet i enhver relasjon. Og jeg som lærer, og du som foreldre, du ser at selv mellom barn, så er det spørsmål om makt.
Om det bare er to som sitter i samme sandkasse, så har du, så kan du fort oppdage at den ene har litt mer makt over den andre. Eller du ser i skolegården hvor det er noen som er på fotballbanen. Det er noen som har veldig mye makt på den fotballbanen i friminuttet. Og i en gruppearbeid, du setter fire elever sammen til å gjøre en gruppeoppgave. Det er noen som har myndighet, som tar ordet og som tar ledelsen. Sånn at i hvert situasjon hvor flere mennesker er sammen, så vil det alltid være et spørsmål om makt og myndighet. Og hvis det ikke finnes orden for det, hvis jeg som lærer ikke forordner, for eksempel, nå skal denne eleven være ordstyrer, for eksempel, nå skal denne eleven ha den rollen, så vet jeg veldig fort hvem som får den rollen. Og det tenker jeg bare sånn, ved observasjon er en del av den realiteten som vi ser i verden, at ved mennesker så er det alltid et spørsmål om makt. Men for oss som tror, for oss som er kristne, så er ikke løsningen å tenke at nei, makt er noe fæle greier, makt er dumt, og myndighet, det trenger vi ikke. Her er det kjærligheten. Hvis vi bare har kjærlighet, så trenger vi ikke noe myndighet eller struktur eller orden. Det er veldig mange som inntar den holdningen at makt på en måte er noe ondt, eller noe, det skal ikke være et spørsmål om makt. Og man ønsker ikke å tenke at jeg skal ha makt over noen. Man tenker det er noe egoistisk eller noe usunt ved det å ønske å ha makt. Men Gud bryr seg om at du har makt over dine barn, for eksempel. Det er veldig viktig for Gud at du har makt over dine barn. For hvis ikke det skjer, så vil dine barn få altfor mye makt over seg selv, og kanskje til og med få makt over sine søsken. Og de kan kanskje også få makt over deg. Og de kan kanskje få makt over folk i klasserommet sitt. De kan lage herjede til i hele klassen. Det er mange som lider fordi barn ikke kommer under myndighet i dag. Og det er trist å se barn som ikke kommer under myndighet. Og det er faktisk et kjempeproblem i vårt samfunn. Og derfor så er jeg veldig glad når jeg leser dette her, og tenker så sunn lære vi kan få når vi kommer til det, og tar det som det står, men også kan be Gud gi oss lys og visdom til å forstå det rett, og implementere det rett i våre familier. Og det også, innta den ydmykheten her, at hvis Gud har en ordning som gjelder familier, så vil jeg vil legge meg under hans visdom. Så ikke tenk at her er det bare Tormod som står og sier noe han syns, men vi går til Guds ord, og så må vi ta det som står og prøve å forstå det. De gifte kvinner skal underordne seg under mennene sine, som under Herren selv. Og her kommer det da som en følge av at vi skal underordne oss under hverandre, at kvinnen skal underordne seg mannen. Og da er det en lengre tekst her hvor Paulus utdyper det litt. For mannen er kvinnens hode, slik Kristus er kirkens hode. Han er frelse for sitt legeme. Så, hva betyr det at en kvinne skal underordne seg sin mann? Og hva betyr det at mannen er kvinnens hode? Og det er ingen tvil om at, i hvert fall ikke hos meg, at dette er ord man kan benytte seg av og ta og dra litt vel langt. For eksempel så vet jeg, har hørt fra enkelte menn, eller i hvert fall en, som mente at det at mannen er kvinnens hode, faktisk går på at mannen omtrent skal tenke for kvinnen, og at han synes det er helt meningsløst. Han satt ikke særlig pris på samtale med kvinnen, kona si, faktisk, fordi
han mente at hun egentlig ikke hadde noe å lære ham. Og så langt kan man dra sånne ting ut av den opprinnelige hensikten og bildet som Paulus bruker. Og derfor så vil jeg først gå til Peter, 1. Peters brev, fordi han bruker det samme bildet, Peter. Eller blander jeg nå, var det ikke Peter? Jo, nei, det er ikke Peter, beklager. Går tilbake. Det er Paulus, bare litt lenger ned. Paulus utdyper litt det bildet med hodet i vers 29, kapittel 5. Ingen har noen gang hatet sin egen kropp. Tvertom gir den næring, gir en den næring og pleier den på samme måte som Kristus gjør med kirken. For vi er hans lemmer på hans legeme. Og det bildet, det kjenner vi igjen flere steder, at Kristus er hodet for menigheten, og her bruker Paulus det samme bildet, at mannen er kvinnens hode. Og bildet betyr jo at hodet, hvis du tenker på hodet og kroppen, så vet vi at hodet, det tar initiativene, det tar bestemmelsene, og kroppen responderer. Kroppen gjør det som hodet sier. Så før jeg... Skal barna... Sier du fra, eller? Ja, barna kan gå nå. Da fortsetter jeg på det. Så bildet med at mannen er kvinnens hode, det tror jeg vi i all enkelhet skal forstå slik at mannen er leder. Mannen har en lederrolle som en kvinne skal underordne seg. Og det betyr da på ingen måte at en kvinne ikke skal tenke selv, eller at en kvinne ikke skal ha meninger, eller at en kvinne ikke skal si hva hun mener, eller at en kvinne ikke skal få ta bestemmelser. Men det betyr at mannen er hennes leder i familien. Slik Kristus er kirkens hode. Det kommer mer til det, for det sier faktisk mye mer om mannen enn det sier om kvinnen. Det sier noe om hvordan mannen skal elske sin kone. Det sier noe om mannens oppgave mer enn hvor ned kvinnen skal, kan du si. For det handler om at den som er hodet, den som er leder, skal nære kroppen og gi kroppen det den trenger, ha omsorg for kroppen. Så bildet her er enkelt, vil jeg si, at mannen har en lederrolle. Og det også er et viktig ord, rolle. At det er ikke slik at en kvinne og en mann har ulik stand innenfor Gud, eller har ulik verdi som skapning. Det er helt klart. Det sier Paulus et annet sted. Her kommer det ikke an på kvinne eller mann, slave eller fri, og så videre. Her er vi alle en eller ett i Kristus. Så det er også veldig viktig at man ikke ser på dette med at kvinnen skal underordne seg, at hun skal underordne seg i verdi eller stillingen for Gud. Hun har de samme løfter som mannen. Hun har den samme frelse som mannen. Hun har del i de samme åndelige velsignelser som mannen. Hun er like mye datter og barn av Gud som mannen er. Og det er ikke bare noe vi ser her, det er noe vi ser gjennomgående mange steder. Men
Men hva betyr det så at en mann skal være kvinnens leder? Hvis du synes det blir litt mye sånn bibellesning, så håper jeg du holder ut. Jeg tenker at disse tingene som vi går gjennom nå, synes jeg er litt sånn kjekt å ta rett ut av Guds ord, for det er jo det vi bygger på. Før jeg går inn og utdyper det, så vil jeg gå helt tilbake til skapelsen i første Mosebok og lese et par ting der. Fordi det var jo da Gud skapte mannen og skapte kvinnen, og i sitt bilde skapte han dem. Så både mannen og kvinnen er skapt i Guds bilde, og er like på den måten. Og da ser vi også, som det står, når Gud skapte kvinnen, så ser du i da 1. Mosebok kapittel 2, vers 18. Da sa Herren Gud, det er ikke godt for mannen å være alene. Jeg vil gi ham en hjelper som er hans like. Og så formet han dyrene. Og så i vers 21, så leser vi videre. Da lot Herren Gud en dyp søvn komme over mannen. Og mens han sov, tok han et av hans ribben og fylte igjen med kjøtt. Av det ribbenet Herren Gud hadde tatt fra mannen, bygde han en kvinne, og han førte henne bort til ham. Da sa mannen, dette er da ben av mine ben, og kjøtt av mitt kjøtt. Hun skal kalles kvinne, for av mannen er hun tatt. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett. De var nakne, både mannen og hans hustru, men de skammet seg ikke. Så her ser vi at kvinnen er skapt for å være hans like, skapt for at de to skal være ett. Så det tenker jeg er veldig grunnleggende og viktig sannhet, at mann og kvinne er like i den forstand, at vi er like mye verdt, vi har de samme løfter, vi har den samme stilling innenfor Gud. Men så ser vi er forskjellige likevel. Vi er skapt forskjellig, så det er en vesensforskjell på mann og kvinner, selv om enhver mann er forskjellig fra en annen mann, og enhver kvinne er forskjellig fra en annen kvinne, så ser vi at menn og kvinner er forskjellig. Og det som står her er at jeg vil gi ham en hjelper som er hans like. Og det er noe som også Peter og Paulus legger vekt på, at mannen ble skapt først, og så ble kvinnen skapt. Altså en kvinne er hans hjelper. Og derfor så tenker jeg sånn at selv i skaperverket og selv i skaperordningen så er det forskjell på mann og kvinne. Noen vil si at dette her med at mannen hersker over kvinnen og sånn er en del av fallet, og det er det også. Men vi ser helt tilbake før syndefallet at Gud skapte mann og kvinne forskjellig, men likevel like, samme art. Men så skjer det noe i syndefallet, og etter at Eva og Adam har syndet, så sier Gud noe til kvinnen. I kapittel 3, vers 16, så sier han, til kvinnen sa han, stor vil jeg gjøre din møye, så ofte du er med barn. Med smerte skal du føde. Din lyst skal stå til din mann, og han skal råde over deg. Så ser vi at ut fra det syndefallet, så kom det en forbannelse over menneskeheten, og det er viktig at vi erkjenner og er kjent med at vi lever i en verden som ikke er fullkommen, og som ikke vi er ikke i den ideelle verden. Og noen ganger mange ting kritiseres, så kritiseres det på bakgrunn av at i en ideell verden ville det vært bedre om. Men vi bor i og lever i en verden som ikke er ideell, men som er under syndens forbannelse. Og en del av det er at kvinnen skal streve og ha smerter ved fødsel, og så står det, din lyst skal stå til din mann, og han skal råde over deg. Og det er jo et vers som ut av sammenhengen, hvis man ikke ser mer på sammenhengen rundt,
så kan man tenke at her skal kvinnen ha seksuell lyst på mannen, og at mannen på en måte skal være den som har myndighet der, når man ser på ordet lyst. I en annen oversettelse så står det begjær, du skal begjære din mann. Og da tenker vi fort i den retning at dette har med seksuellt begjær å gjøre, men jeg tror ikke det er det det betyr, og hvis du tar og går til neste kapittel i kapittel 4, historien om Kain og Abel, så står det da i vers 7, i vers 7, da taler Gud, og så sier, har du gått i sinne, kan du løfte blikket. Har du ikke gått i sinne, ligger synden på lur ved døren. Den vil ha makt over deg, men du skal være herre over den. Så her taler han om synden, den vil ha makt over deg. Og akkurat det ordet som oversettes da, den vil ha makt over deg, er det akkurat det samme ordet på hebraisk, sukka, eller noe sånt nå, som står her at hun skal ha sukka til, til sin mann. Så det betyr egentlig ikke seksuell begjær, men hun skal ha lyst til å få makt over mannen. Men han skal råde over deg, og et annet ord for råde som kanskje står i andre oversettelser er herske. Så vi ser i syndefallet så skjer det en forvrengning av Guds skaperorden. Ja, kvinnen var en hjelper, en tjener for mannen på en måte, men nå skal hun ønske å kneble mannens myndighet, eller ønske å få makt over mannen, men han skal herske over henne. Og begge de tendensene der er like syndige. Begge de tendensene er like fallende. Og det er det vi ser er realiteten i dag, at, at i enhver familie hvor ikke disse tingene med myndighet avklares mellom ektefeller, så er det en pågående kamp. Selv der hvor vi avklarer det, så er det tøffe tak med dette. Fordi tendensene i oss er disse. Det er en tendens som vi menn skal være bevisste på og erkjenne at vi har i oss. Vi kjenner en fristelse og en tilbøyelighet til å herske over kvinnene våre. Det kan bli en hyggelig å se deg, Raymond. Overraskende rask tur hjem fra Portugal. Så hvis jeg vil i hvert fall, jeg erkjenner det. Det er lett noen ganger å snakke hardt. Det ligger i det syndige kjødet. Og det er klart, menn og kvinner er forskjellige. Noen har en mindre sånn, ikke sant? Vi har ulike tendenser, og i ulik grad kan vi reagere med sinne og sånne ting. Men jeg tror vi gjenkjenner det, at det ligger en tilbøyelighet i kvinnen om å søke herredømme over mannen på mange forskjellige måter, og det ligger en tendens i mannen til å tråkke litt på kvinnen, til å herske litt med kvinnen, og det er i hvert fall historisk fortelling et veldig klart vitne på. Og hvis du går til det greske samfunnet som Paulus skriver dette brevet inn i, så var det helt vanlig at kvinner ble sett veldig ned på. Kvinner var faktisk, i hvert fall de historiske kilder jeg har lest om dette, så kan man nesten si at man så på kvinner som slaver. Man hadde kvinnene til å føde barn, til å oppdra barn, til å gi seksuell tilfredsstillelse, og så videre. Men det var ingen lik stand mellom mann og kvinne. Også i det romerske samfunnet kunne det være enda verre, og det var vanlig å ha sånne konkubiner, sånne andre koner, så du kunne ha en kone som tilfredsstilte det ene, og en annen kone som tilfredsstilte det andre. En som tok hånd om barna, hjemme, familien, en annen som, og så videre. Sånn at i det samfunnet så ser vi at, og vi ser at menn har hatt en tendens til å virkelig undertrykke kvinner, herske over kvinner og gjøre dem nærmest til slaver i mange familier. Og det er en del av fallet
det er en del av den synden som bor i mennesket, og det er ikke Guds skaperordning. Det er ikke Guds løsning, det er ikke Guds vilje, og det er noe vi aldri skal finne oss i og aldri rettferdiggjøre. Så løsningen, det må jo være den løsningen vi finner i Kristus, og den visdom vi får fra ham. Løsningen i dag, synes jeg å se mange steder, er å gå i motsatt retning. Man skal på en måte, hvis vi har gått så langt den veien med kvinneundertrykkelse, så skal vi gå liksom hardt den andre veien med kvinnelig frigjøring, og man på en måte skal bare ha en slags motreaksjon mot det som har vært usunt. Og det fører aldri til frihet, det fører aldri til løsning. Det er bare en fortsettelse på den samme forbannelsen og samme kampen. Og det er det vi ser. Kvinnen ønsker å få den myndigheten selv, og få den myndigheten, mens mannen ønsker å herske. Men vi ser at i vår ærefrykt for Kristus, så skal vi gjøre det på en annen måte. Og noen tenker, som jeg var inne på, noen sier dette er bare til grekerne, for der var det så fælt, der var det jo kvinner slaver, og de måtte jo frigjøres og sånn. Men hvis du leser Kolosserbrevet, hvor Paulus skriver akkurat det samme, så sier han det, slik det sømmer seg for kristne, skriver han. Derfor skal kvinner underordne seg sin mann, slik det sømmer seg for kristne, er det han legger til. Så dette er ikke en sånn tanke som bare skal være en motreaksjon til det greske eller noe sånt noe. Men det er en tanke som gjelder oss som er kristne. Det er en veiledning til kristne familier som ønsker å bringe Gud ære. Og et annet sted, i sammenheng med det som står om at kvinnen skal underordne seg sin mann, så står det for at ikke Guds ord skal spottes. Så det er noen av begrunnelsene for det. Så her tenker jeg at vi er helt på nytestamentlig grunn, og helt i tråd med den visdom og veiledning som Gud gir til familiene, om at mannen er kvinnens hode, han er hennes leder, han er familiens leder, slik Kristus er kirkens hode. Han er frelse for sitt legeme. Og på samme måte som en leder i en menighet, eller en eldste i en menighet, ikke skal lede menigheten slik en selv finner det godt, eller for sine egne ambisjoner, sine egne, liksom, vi er så gode på dette her, og vi kan få til dette her, og vi skal bygge en eller annen megakirke. Vi kan få mange ambisjoner som mennesker i menigheter også, og det ser vi jo mange ganger at det går helt ut av stand, og det å være med i en menighet er plutselig bare å bli med på en mann som har store ambisjoner, og realisere noe som egentlig er rent menneskelig. Men det sunne er at Kristus er ledernes hode og menighetens hode. Det er hans menighet. Det er hans ord som må stå sterkt. Det er hans frelse som må komme i fokus. Og det er han vi skal tjene med alle nådegaver. Og sånn er det også i familien. Det kommer vi til da. Så like som kirken underordner seg under Kristus, akkurat som han er Herre, skal en kvinne underordne seg sin mann i alt. Og det er en trøst og en trygghet. At for deg som er kvinne, det å underordne deg din mann, det er egentlig å underordne deg Kristus. Du kan underordne deg din mann i tillit til Kristus. Fordi det kan veldig godt hende, og det kan helt sikkert Karina skrive under på, det er ikke alltid så lett å ha tillit til sin mann i alt. Det er det ikke. Og i noen tilfeller så kan det se ganske krevende ut å underordne seg sin mann. Men det er det å underordne seg sin mann, det er egentlig å underordne seg Kristus. Så det er noe du gjør i tillit til Gud. Det er han som skal sørge for deg i det. Når du bringer ditt hjerte til stillhet under din mann, så gjør du det under Kristus. Du kommer til å hvile i Gud på det. For hvis ikke så vil det være ganske tøft i ekteskapet,
Men det vil også være vanskelig i forhold til Gud. Men det å underordne seg, det kan man gjøre i tillit til Gud først og fremst. Karina kan ha tro til Gud for meg. Og det er da dette kommer, at vi skal gjøre det i ærefrykt for Kristus. Vi gjør det til Guds ære. Og da kan man tenke, ja, men jeg har jo ikke en kristen mann, eller min mann, han er faktisk ikke så veldig flink til å lede. Jeg kan mye mer enn min mann. Jeg er faktisk akademiker. Han er ikke så gjennomtenkt. Han er så stille. Og man kan begynne også å se på alle sånne karaktertrekk. Og tenke at jeg er den velegnede lederen. Og det er ikke så rart, fordi det er sånn verden tenker om veldig mange ting. Når det gjelder ledelse, så tenker vi det må være sånne og sånne kvalifikasjoner for å være leder. Men jeg tror ikke at Guds ordning går på menneskelige kvalifikasjoner i dette. Fordi dette ordet betyr ikke at kvinner ikke har evne til å lede. Dette ordet betyr ikke at kvinner ikke er flinke til noe. Dette betyr ikke at kvinner ikke kan opparbeide og få kompetanse på de samme områdene som menn kan. Jeg vet om mange kvinner som er veldig dyktige, for eksempel til å undervise, dyktigere enn meg, dyktige til veldig mange ting, som får til veldig mye og som tar masse ansvar. Og alt det tenker jeg at det skal vokse fram i familien, det skal være rom for mye. Men dette handler ikke om hvem som er mest kompatibelt til alt mulig i et ekteskap, om hvem som skal få det ansvaret. Det er Gud som har sagt at mannen er kvinnens leder, og kvinnen skal underordne seg. Og et eksempel på hvorfor jeg tror det er slik, er fra Peters brev. Nå slår jeg i hvert fall opp der i 1. Peter 2 eller 3. Likeså skal dere gifte kvinner underordne dere under deres menn. Så kan de menn som står ordet imot bli vunnet, ikke ved ord, men ved hustruens livsførsel. Når de ser hvordan dere lever i renhet og gudsfrykt. Man kan lese langt ned der egentlig. La ikke ytre stas, frisyrer, gullkjeder og fine klær være det som pryder dere. Deres smykke skal være det indre, skjulte mennesket med sitt milde og rolige sinn, som er uforgjengelig og dyrbart for Gud. For slik smykket de hellige kvinner seg i tidligere tider, de som satte sin lit til Gud, de underordnet seg sine menn, liksom Sara var lydig mot Abraham, kalte ham Herre. Hennes barn er dere nå blitt, dersom dere gjør hva godt er, og ikke lar dere skremme av noe. Så ut fra det jeg snakket om, så tenker jeg at her skriver Peter til kvinner som ikke engang har troende menn, om at de skal underordne seg sine menn. For gjennom det så kan de bli vunnet. Ikke ved masse overtalende ord eller masse sånn belærende ord fra kvinnen. Det vil ha veldig dårlig effekt. Det vil ha veldig dårlig effekt. Og da kommer vi til hemmeligheten som åpnet hele de tingene her, underordnet dere under hverandre. Hvis vi som kristne ønsker å ha innflytelse, hvis vi som kristne ønsker at det skal komme løsning på det som er vanskelig i familien vår, vi ser at det er ansvar som ikke blir tatt, vi ser at kona vår gjør ikke sånn som jeg ønsker, ikke sant? Eller du ser mannen min gjør ikke det jeg synes er viktig. Hvis du ønsker at det skal skje endring, så er det ikke overtalelse eller bruk av makt eller liksom tvinge det fram, men det er ved å underordne seg. Da du kan si, Gud, jeg vil underordne meg deg, i tro til deg. Kanskje om et halvt år, kanskje om 2 år, så er dette her på plass. Og det har vi sett mange eksempler på, at når vi underordner oss Gud i den vandringen som helliggjørelsen er, så faller ting på plass. Det er ingen som kan bli
satt over noe før man har lært å underordne seg. Ingen får tillit før man har lært å underordne seg. Og sånn er det også i ekteskapet, at vår vei til makt og innflytelse i ekteskapet er å være ydmyke. Fordi da regner vi med Gud, og da kommer løsningene. Men fristelsen vår er, som vi så fra fallet, å på en måte prøve å bruke makt. Og da kommer det alle mulige gale utfall. Kan en si meg hva klokka er? Hva? 12.23. Ja. Det er jo ikke bra å bare snakke om kvinnen, da. Vi må jo komme litt videre, men jeg skal ikke snakke for lenge heller. Men jeg prøver å gå litt kjapt videre. Men ha det som en sånn Guds ords visdom inn i familieliv, du som er kvinne, at jeg vil underordne meg min mann som under Kristus. Jeg kan gjøre det i tro til Gud. Han vil ta vare på meg. Jeg vil gjøre det i kjærlighet til mannen. Og det vi kommer til nå er det som Gud sier til mennene, og som jeg mener er mye mer utfordrende og mye mer krevende ord enn det som kvinnen blir bedt om. Og, fordi det står da i vers 25, dere menn skal elske hustruene deres slik Kristus elsket kirken og ga seg selv for den. Jeg vet ikke hva du ville fått som loddesnor eller standard når du skal stå foran Guds dom. Om du lot mannen lede, eller om du ga deg selv for din ektefelle slik Kristus ga seg selv for menigheten. Jeg vet ikke hva som er mest krevende å imøtekomme, men jeg kjenner i hvert fall frykt for det at slik Kristus elsket kirken og ga seg selv for den, er en så høy standard at det bør gjøre hver mann ydmyk og fylt av Guds frykt. Det sier noe om hvilken holdning vi da skal innta det å være ledere. Og det sier noe om hvordan kjærligheten i forholdet til kvinnen skal være. Og her ser vi hvordan Gud løfter kvinnen opp av den greske forvrengningen og også den jødiske forvrengningen. Så det står, dere menn skal elske hustruene deres, slik Kristus elsket kirken og ga seg selv for den. Så når menn er ledere, og en som heter John Piper, som jeg hørte på for en uke siden, talte om underordnelse, så sa han en setning som aldri er fullt dekkende, men som jeg synes er en fin måte å forklare det å være hode på. Han sa at det å være hode, det betyr at mannen tar initiativ som kvinnene på en måte blomstrer under. Mannen går foran, tar initiativ, og det gjør at kvinnene kan falle til ro. Det gjør at konene kan finne på en måte hvile under mannen, i stedet for å hele tiden føle at hun må legge press på mannen. Så når vi er ledere som menn og ektefeller og ektemenn, så er det i kjærlighet, og det er i tråd med all annen lederskap som Bibelen snakker om. Når han snakker til eldste, så sier han, vær forbilder for flokken. Dere skal ikke herske over den slik som herskeren i denne verden hersker. Men vi ser det også i Jesu måte å lede på. Han tjente disiplene sine. Han ble dem lik. Han vasket deres føtter, han gikk foran dem, så han var en som tok masse initiativ, og han gikk foran og banet vei. Og det er det samme vi kalles til, at vi skal gjøre vår tjeneroppgave, vår utøvelse av myndighet i kjærlighet. Vi skal gjøre det i underordnelse under Kristus. Og da ser vi hvordan er kjærligheten. Hva betyr det å elske hustruene våre? Og bare det å elske, det er også en ting som
Ikke er helt selvsagt at vi vet hva det betyr å elske ut fra kulturen vi bor i, fordi vi tenker ut fra verden og sånn som vi ser folk snakke om kjærlighet, sånn som vi ser filmer presenterer forhold mellom mann og kvinne, så ser vi at, at kjærlighet og det å elske baseres på det som vekker attraksjon i den andre. Man kan si at det er kjærlighetens objekt som er skyld i at jeg elsker den. For eksempel, hvis en kvinne har et veldig, veldig vakkert utseende, et vakkert hår, en flott kropp, har en veldig sånn flott utstråling eller en flott personlighet, er morsom, eller en mann er vittig, er sterk, har en solid kropp, eller, så er det ytre ting, eller også indre karaktertrekk som vekker altså gjør at vi blir tiltrukket. Og et annet sted så står det at det er ikke det som skal være grunnlaget når du velger en kone eller velger en ektefelle. Så kjærligheten er ikke basert på den vi elsker og hvordan den til enhver tid ser ut, tar seg ut og så videre. Det er klart at alt det der vil være en del av pakka. Det er klart at vi som det er ikke sånn at vi skal velge den vi synes er minst attraktiv, eller skal liksom være, det er å være ydmyk og finne noe som er minst mulig lik oss selv og skape problemer. Så det er klart at vi er mennesker som har følelser for det andre kjønn, og at alt dette har sin verdi, men det er ikke basisen for vår kjærlighet. På samme måte som Kristus døde ikke for meg og elsket ikke meg så høyt fordi jeg er så fantastisk ren og hellig og verdig hans frelse. Tvert imot så er jeg helt ufortjent hans kjærlighet. Det er nok noe med menneskets verdi helt klart som gjør at Gud velger å sende Jesus Kristus i døden for mennesket, men det er ikke menneskets flotte vesen og flotte natur og flotte evner og gaver og utseende som vekker den kjærligheten. Men den kjærligheten, den er forankret i Gud. I Gud selv. Gud sender Jesus til å dø i vårt sted fordi han er kjærlighet. Fordi han elsker oss. Og den kjærligheten skal også være i ekteskapet. Fordi hvis man baserer kjærligheten sin bare på de tingene som er tiltrekkende, så vil det forandre seg med tiden. Og det vil være tøffe tak i ekteskapet der hvor både du og barna og ektefellen er sliten, og det er utålmodighet til stede, og det er ikke kanskje bare en dag, men kanskje i måneder, kanskje i år. Det kan være tøffe, tøffe, tøffe tak i familier. Og hvis vår kjærlighet bare er basert på hva den andre kan gi oss eller tilfredsstille oss med, så faller det etter hvert helt sammen. Så vi ser at kjærligheten er oppoffrende, slik Kristus ga seg selv for den. Så kjærligheten er å oppoffre seg selv. Og det finnes, den kjærlighet finnes kun i Kristus. Det er den kjærligheten som er utøst i våre hjerter ved den hellige ånd. Hvis du skal være en ektefelle, slik som Kristus kaller til, så trenger du den hellige ånd. Som er en utømmelig kilde av kjærlighet. En som du går til og kan drikke trøst hos selv. Og en som du kan be om nåde til å være fylt av, til å gi til de du står sammen med. Så vi ser kjærligheten hos mannen skal være oppoffrende, og det er underordnende. Jeg ser, du skal se da din kone, din ektefelle, og så ser du at hun har helt andre behov ofte enn det du har lyst til at hun skal ha der og da. Hun føler at hun trenger, men du føler at du trenger noe helt annet. Og da må du noen ganger, ok, jeg må bare slippe det jeg kunne ønske fra henne nå, og så må jeg gi til henne. I tro til Gud det også. At han forsørger. Hans kjærlighet er utøst i mitt hjerte. Jeg kan ved tro på Gud elske henne nå.
Så det viktig at kjærligheten vår til ektefellen, som vi kanskje synes den aller vakreste og sterkeste og flotteste personen i hele verden, vi må ikke basere det på alt det, og hva den personen klarer å få til i hjemmet, og hvor flotte og koselige ting blir, men vi må basere det på den kjærligheten vi har fra Gud. Og så ser vi videre at den kjærligheten vi har til våre ektefeller, den rensende. Den kjærligheten Kristus har til kirken, den for å hellige den, og rense den med bade i vann i kraft av et ord, eller som en annen oversettelse sier, rense den i vannbade fra ordet. Jeg kan ikke gresk, jeg kan bare slå opp enkeltord, så jeg klarer ikke å se setninger og sånne ting her. Så hva som best oversettelse vet jeg ikke, men jeg tror i hvert fall at meningen at ved vannbade i ordet, ved ordet, at det ordet får vaske oss, får rense oss, så blir vi helliget, så blir også så det gjør Gud. Han renser meg ved det vi leser her. Han vasker meg med det vi nå leser. Han bader meg i det, og jeg lar meg bade i det. Og på samme måte så skal mannen ha den tanke overfor sin kone at hun også skal bades i Guds ord. Hun skal renses. Så kjærligheten til ektefellen skal være en rensende kjærlighet. Det sier i hvert fall meg noe om at min oppgave som ektefelle ikke å plise min kone i alt. Det litt kjipt for kona da. Hadde jo vært det beste. Men men ordet skal være rensende på meg, og ordet skal være rensende på min kone, og ordet skal være rensende på mine barn. Så kjærlighet å ønske det beste for sin kone. Det hun virkelig trenger. Det hun virkelig har behov for. Kanskje ikke alltid det hun sier med ord og uttrykker alltid. Hvis vi ved Guds ords nåde og Guds visdom og har lys fra Guds ord, ser at det du egentlig trenger dette, og så gi det. Det i hvert fall sånn jeg tolker ordene. At det en del av det å være leder. Overfor barn for eksempel, så tenker vi skal være hyrde for barnas hjerter, ikke bare ut fra hva barna sier. Jeg trenger, jeg trenger, jeg trenger, jeg trenger, jeg vil ha, jeg vil ha. Hvis du skal møtegå alt som barn vil ha, så ser du ikke hva de egentlig trenger. Og det absolutt ikke på samme grad med kvinnen, men jeg vet at jeg i forhold til Gud, jeg sier mange ting til Gud som jeg tror jeg vil ha, men jeg vet om mange ting jeg har sagt til Gud at jeg trenger, som han ikke har gitt meg. Men som jeg ser etter hvert at jeg fikk det jeg trengte. Og sånn tror jeg at vår kjærlighet som ektemenn skal være. Og noen ganger så må vi kanskje si ting til kvinnen, til vår elskede, som hun kanskje ikke alltid med en gang enig i og forstår. Kanskje vi må gi det litt tid, og så kan vi ta det opp og snakke over det. Og det har også med ledelse å gjøre. Fordi jeg står under myndighet som ektemann. Mitt hus, meg og mitt hus, vi skal tjene Herren. Så det kan være for eksempel helt banale, enkle ting. Om at jeg kan for eksempel skjønne Karina veldig godt nå hvis hun kommer med et behov om at vi trenger en enebolig. Nå bor vi i en tomannsbolig. Vi har folk under. Og noen tenker nok at jeg ikke forsørger henne også med å ha henne med fem unger i en tomannsbolig. Så det kan jo være en sak, men jeg vil i hvert fall skjønne det veldig godt, om det var et behov som meldte seg. Og som leder så det aldri sånn at en god leder lytter jo alltid. Kristus lytter til oss, og en god leder vil alltid lytte, og vil alltid tenke, hvilke behov har du? Og hvis man kan imøtegå et behov hos en kvinne og tenker at det er et behov. Noen ting jo mer viktig enn andre. Men vi tenker, ja, du kan faktisk få den kjolen, eller du ønsker, du har behov for at du kan faktisk få
jeg har masse å vokse på alle disse tingene, men jeg tenker at det også likevel ha den styringen at Gud vil noe for min familie, som noen ganger gjør at det ikke sikkert det tid for enebolig nå. Fordi hvis vi skal kjøpe enebolig nå, så må vi kanskje jobbe, du må ut i jobb, og nå det tid for barna hjemme. Du skjønner hva jeg mener? Jeg sier ikke hva som fasiten, men jeg sier at ja, det hadde vært så fint. Men ut fra den ledelse jeg kjenner at Gud har, så må vi prioritere, nå det barna, det vi har råd til nå dette, og så videre. Det vannbad i ordet. Det noen prioriteringer vi har fra Guds ord som viktigere enn andre. Og det har mannen et særskilt ansvar for å være lydig overfor og lede i tråd med i sin familie. Og gjennom det så vil både kona og barna og familien bli fremstilt for Gud uten flekk og rynke, hellig uten feil. Det det som vakkert. Det det som den familien som Gud vil ha, en som renset ved vannbadet i jordet. Og det slik kjærligheten i ekteskapet skal være. Den skal bry seg om det som virkelig betyr noe, det som virkelig viktig. Den skal bry seg om sjelene og åndslivet, og bry seg om de ytre tingene, så en mann skal forsørge en kvinne, både fysisk og sjelelig og åndelig. Gi seg selv. Og da sier jo Paulus, ingen har noen gang hatet sin egen kropp. Så vi skal elske konene som vår egen kropp. Slik vi nærer kroppen og pleier den. Du sørger for at den får mat når du sulten. Du sørger for at den blir vasket. Du sørger for at tennene holder seg rimelig rene. Du sørger for at den får næringsrik mat. Du passer på at den ikke får for mye kake. Håper jeg i hvert fall du passer litt på. Passer på at den ikke får for mye usunn, dårlig luft, for lite luft. Du passer på den. Du passer på at den får beveget seg. At musklene får får bli trent. Du tar den ut i naturen. Du tar den til gym, eller du går en tur. I alle fall hvis du gjør det, så du god mot kroppen din. Da du kjærlig mot den. Du bryr deg om den. Og den samme kjærlighet skal vi ektemenn ha til våre ektefeller. Vi skal nære ektefellene. Og det tror jeg, noe som forsømmes veldig mye fra oss ektemenn i vår tid. Og jeg står ikke her og sier at her jeg et prakteksempel. Hvordan nærer man en ektefelle? Men hvordan, det for mange måter vi kan la være å nære ektefellen på. Hvis vi som ektemenn fraværende i familien. Vi ender opp hver eneste dag og hver eneste kveld med å sette oss foran TV-en, eller vi ender opp med å gjøre våre hobbyer. Vi ender opp med å på en måte hele tiden leve ut våre egne lyster. Så tror jeg vi står i fare for å tenke på at en kvinne gjerne vil ha fellesskap. Og det næring, tror jeg, ofte for kvinner. Samtaler, og en som lytter. Og så det å gi Guds ord. Sørge for at vi kanskje i familien vi har samlinger, der vi kan lese Guds ord sammen i veldig enkelhet, kanskje før maten eller på kvelden før barna legger seg, med kona. At vannbad i ordet får være noe som i familien og imellom ektefellene. Så de to skal være ett. Mannen skal forlate sin far og sin mor, og de to skal være ett. Det et mysterium. Tenk på forholdet mellom Kristus og kirken. Her det hemmeligheter og dybder som,
som er utgrunnelige når Paulus sier det. De to skal være ett. Mann og kvinne skal være ett, slik Kristus og menigheten er ett. Det er en hemmelighet. Og det jeg i hvert fall tror og ser passer sammen med det, det er at ekteparet er altså, vi er bærebjelka i familien. Du må aldri gå og legge noe ansvar for familien på barna dine. Slik vi er mot hverandre i ekteskapet, slik akkurat det vitnesbyrdet har vi på Kristus. Hvis vi er ett, hvis ekteparet er ett, og blir mer og mer ett med hverandre, mer og mer underordnet hverandre, så vil det ære Kristus. Det tror jeg er noe av det vakreste bildet på Kristus man kan finne. Fordi et godt ekteskap, det er noe så krevende å få til i menneskeheten. Et vakkert ekteskap, det trenger Gud til. Og det finnes mange ekteskap som overlever, og det finnes mange ekteskap som er relativt gode. Jeg skjønner ikke noen ganger hvordan ikke-troende klarer det, men de har nåde fra Gud til det, de også. Og det er fantastisk når ekteskapet bevares. Men det er noe dypere med ekteskapet enn at det bare er en forordning. Det er et bilde på noe som er mye større. Og det bildet skal vi som er kristne ektepar holde i ære. De som ser det på nærest hold, det er våre barn. Og hvis vi ikke er et bilde på enhet og bilde på å være ett, men de ser at mamma og pappa, de er helt delt. De ser at mamma og pappa, de lever hvert sitt liv, de. De bor under samme hus, men de lever hvert sitt liv. Mamma er aldri enig med pappa, og pappa snakker aldri fint til mamma. Du kan tenke deg hvilket bilde det gir av Kristus i et barns oppvekst, hvis disse samme menneskene er de som lærer dem opp i troen. Så her har vi et enormt høyt kall som ektepar å utstråle Kristus, fordi det den hellige ånd vil gjøre i våre hjerter, når den hellige ånd får komme inn i oss, så vil han ta tak i det som virkelig betyr noe. Og det er kanskje langt viktigere dette her enn at folk slutter å røyke. Det er jo det. Det er langt viktigere enn at folk slutter å banne. De bare datt ut. Ikke farlig med en som plutselig buste ut med et banneord. Men en som ikke underordner seg sin kone, og ikke elsker sin kone, og ikke oppoffrer seg for sin kone, det er farlig. Det er alvorlig. Fordi her skal Kristus skinne fram. Så vi ser at mannen skal underordne seg Gud, kvinnen skal underordne seg mannen, og kvinnen skal underordne seg sin mann. Det betyr at kvinnen eier mannen like mye som mannen eier kvinnen. Det sier Paulus om et annet sted, om kroppen. Det er ikke sånn at kvinnen er en undersått til mannen, men kvinnen og mannen eier hverandre. De er ett. Men likevel så er det en rollefordeling og et myndighet som blir gitt til mannen i det å være ledere, det å gå foran, det å ta initiativ, det å forsørge, det å ha omsorg for, det å beskytte og nære familien. Det ligger hovedsakelig hos mannen. Og det er et høyt kall til oss, som jeg feiler i alt for mye, men som jeg har likevel et håp til Gud for, og en standard som jeg ønsker å hele tiden strekke meg mot, og som jeg tror du også vil, du som har valgt å følge Jesus. Så la oss
stole på Guds ord i familiene. Himmelske far, jeg ber for oss som sitter her og som er her med all vår historie og all vår bagasje. Du ser hvordan vi alle kommer til kort, men så ser vi også din sunne visdom og din lære som kan gjøre at familier blomstrer, Herre, som gjør at familier kommer til fred, der det kan bli rom for vekst, kjære Gud. Der hvor ikke familier hele tiden må slukke branner, hele tiden må gjøre opp etter all krigen. Men der vi kan finne en vei sammen, der vi kan gå i samme retning, der vi kan tjene deg med glede, Herre. Der vi kan bli en ressurs som ikke bare har nok med oss selv, men som kan bli til velsignelse. Der det kan bli rom for gjestfrihet og tjeneste, og rom for deg, Herre, til å bringe rik velsignelse. Så må du velsigne alle familiene her. Må du gi oss mot og glede over ditt ord, Herre, selv om det foraktes i dag, til å stå på det, holde fast ved det, og proklamere det, Herre. Så må du beskytte familiene, Herre, fra alt som vil røve og myrde, ødelegge. Må du knytte ektepar sammen i enhet. Må du gi kvinnen mot til å underordne seg hans ledelse. Må du gi henne stor tro til deg, og gi henne stor kjærlighet til mannen. Må du gi oss som er ektemenn stor kjærlighet til kona vår, tålmodighet og initiativ i alt det gode, Herre. At vi gjør det som tjener familien, det som tjener kona, det som tjener dine hensikter. At ikke vi tegner et bilde om at kona skal underordne seg alle mine egeninteresser, men at vi alle skal underordne oss deg, Herre. Må du gi oss din Hellige Ånd, slik at vi kan gjøre det i Guds frykt og i kjærlighet. Må du gi oss kraft i hverdagen, Herre, når kampen står, til å stadig si unnskyld, stadig ydmyke oss for hverandre og underordne oss hverandre, så vi kan ha lett for å lytte og være sene til å tale. Må du beskytte oss menn fra å herske over kvinnen med harde ord, med høye krav, men hjelp oss å være forbilder, hjelp oss å vise omsorg, og hjelp oss, Herre, til å bringe deg ære. I Jesu navn. Amen.